siste taler under den politiske debatten for i dag. Og det er Tore Onshus Sandvik, eller rettere sagt Tore O. Sandvik. Vær så god, Tore. Ordet er ditt. Kjære landsmøte. Egentlig skulle jeg snakke om skole, men rusdebatten har blitt så hard, for uforsonlig. Først vil jeg si, Arbeiderpartiet vil lytte. Både til de mer høyrøsta, men også de litt mer lavverdige. Vi som har lest Rusreformutvalgets rapport, søkt i kildene, lest høringssvarene og lyttet til fagfolk på begge sider, vi vet at du kan være både for eller imot avkriminalisering av narkotika for alle, uten å være kunnskapsløs, uten at det betyr at du ikke lytter, at du står på feil side av historien eller er inhuman, eller at du ikke støtter en rusreform. Jeg har snakket med mange pårørende som vil at det skal være vanskeligere å komme seg inn i rus og lettere å komme ut. Som fylkesordfører har jeg lyttet til bekymret foreldre, skoleverket, hjelpeapparat og politi, som er redd for at det store ruspresset som dagens unge opplever, vil øke bruken og vil fjerne straffetrusselen. Og så må vi gjøre det lettere å komme seg ut av rus og legge til rette for mer verdige liv for dem som ikke greier det. Noen mener loven er sånn at narkotika må avkriminaliseres for alle, selv om det egentlig er den rusavhengige de vil skjerme. Til dere vil jeg si, det er mulig å differensiere. Vi kan vite at Arbeiderpartiet vil fjerne straff for rusavhengige, opprettholde straffebudene for festbrukere og fortsatt gi ungdom muligheten til å bytte straff mot rusfrihet og oppfølging. Landsmøtet i Arbeiderpartiet trenger ikke å godta ultimatum fra Venstres ledere og Høyres statsminister om å avkriminalisere narkotika for alle eller ingenting. Vi kan vite av vår egen politikk, godt forankret etter å ha lyttet til begge sidene av debatten. Vår rusreform, la oss gjøre det. Takk.